Og nå skal vi bare en liten tur tilbake igjen til lørdagen, da vi så Ståle Sandbeck ta et imponerende sølv i snowboard slopestyle. Men nå er det da flere som mener at han ble bortdømt og skulle hatt gullet. Våre kolleger i Danmark Radio ble mildt sagt i fistel da gullet røyk. Kom, Ståle! Mann i bordet! Smid til Ståle! Ja! Det kan kun være guld til Norge. Det er et vinder-run, hvis de underdommer nu, så spiser af fjernsynet. Det er en skandale! Are you fucking kidding me, man? Det er en skandale! Hvad laver I? I aner jo ikke noget det her, snowboarding. Hvad har puttet ind i den dommerbaks? Ja, vi har det mumhjerte. Ja, da er lista lagt for Strandbråten og Sundby som skal kommentere kvinnehopp etterpå.